Vi skal nå se på noen anvendelser av integrale, og vi skal regne ut areal, lengde og volum av noen plane og romlige figurer. Og det er det ofte integrale kan brukes til. Og da er det like mye tankegangen som beregningene som er viktige. Så vi starter med et eksempel, og vi har allerede tegnet en tegning her. Dette her er grafen til f av x gitt ved 4 minus x i annen. Den går nedover her. Og så har vi grafen til funksjonen gitt ved g av x lik x i annen. Den starter da i origo og går oppover hit. Og så er vi interessert i området som er avgrenset av de to funksjonsgrafene. Og y-aksen, linja, x lik 2. Og da ligger tillegg i første kvadrant. Så det er dette området her. Og nå kan vi regne ut både arealet til dette området. Vi kan regne ut omkretsen. Vi kan også begynne å se på noen romlige legemer vi får når vi dreier dette området rundt y-aksen eller rundt x-aksen. Ved hjelp av integralet så kan vi da finne ut både volum, areal og lengder. Og det vi gjør, vi kan starte med areal. Og da ser vi at dette området vi er interessert i, det består jo på en måte av to områder. For i dette punktet her så skjer det et eller annet. Fram til dette punktet så ligger funksjonsgrafen til f over funksjonsgrafen til g. Mens fra dette punktet og ut til x lik 2, så ligger altså funksjonsgrafen til g over funksjonsgrafen til f. Så vi trenger å vite hva dette punktet er for noe. Og da finner vi det ved å sette funksjonsuttrykkene lik hverandre. Og det gir ligningen 2x i annen lik 4. Og siden x skal være positiv, vi er i første kvadrant, så får vi løsningen x lik roten av 2. Så her har vi roten av 2. Så når vi skal finne arealet nå, så skal vi prøve å finne et integral som gir oss den størrelsen. Og vi ønsker å integrere langs x-aksen. Det betyr at vi deler opp x-aksen i veldig fine biter. Og når vi skal ha arealet, så skal vi da se på sånne syltynne rektangler. Og så legger vi sammen veldig, veldig mange av disse her. Og får da en grense som er integrale, og som gir oss arealet av dette krumme området. Og hvis vi da integrerer fra 0 til roten av 2, og vi tar integralet av f, så får vi jo hele området under funksjonsgrafen til f. Men nå er vi ikke interessert i hele det området, for vi skal ikke ha med det som ligger under g. Det betyr at da kan vi trekke fra arealet vi får ved å integrere g fra 0 til roten av 2. Da får vi dette arealet. Det betyr altså at integralet fra 0 til roten av 2 av f, som er 4 minus x i annen, minus g, med hensyn på x, det vil gi oss arealet av det første skraverte området. Og så må vi da plusse på arealet av det andre skraverte området, og da har f og g byttet plass. Da er det altså g som ligger øverst, og hvis vi integrerer g fra roten av 2 til 2, så får vi alle disse rektanglene som ligger under funksjonsgrafen til g. Det betyr at vi får med også denne biten her nede, og da må vi trekke fra den ved å integrere f fra roten av 2 til 2. Og for da får vi trukket fra alle disse uendelig tynne rektanglene som ligger under funksjonsgrafen til f. Så da plusser vi sammen disse to arealene. Så vi integrerer fra roten av 2 til 2, og da bytter vi altså roller. Så får vi x i annen minus 4 minus x i annen. Dette uttrykket, hvis vi regner ut det, så finner vi altså arealet av dette skraverte området. Og analysens fundamentalteorem hjelper oss med det. Så da handler det om å finne en antiderivert til disse uttrykkene og sette inn grensene. Så da gjør vi det. Da blir det
skal vi altså integrere 4 minus 2x i annen. Og så skal vi plusse på integralet fra roten av 2 til 2 av x pluss x i annen pluss x i annen. Det blir 2x i annen minus 4. Og dette her er da polynometrykk. Integrandene er polynometrykk, og de er greie å integrere. Vi får 4x minus 2 tredjedels x i tredje. Og så skal vi sette inn 0 til roten av 2. Og så får vi 2 tredjedels x i tredje minus integralet av konstantfunksjonen 4. Det er 4x. Og da får vi roten av 2 til 2. Og så setter vi inn grensene. Da får vi 4 roten av 2 minus, hvis vi setter inn roten av 2 her, så får vi roten av 2 i tredje. Det blir 2 roten av 2. Så da får vi 4 roten av 2 tredjedeler. Og så setter vi inn 0, men det gir bare 0. Så da får vi ikke noe mer bidrag derfra. Og så går vi hit, og da setter vi inn 2 først. Da får vi 2 i tredje, 8 ganger 2, det blir 16. Og så setter vi inn 2 her, da får vi minus 8. Og så setter vi inn roten av 2 her også. Da får vi igjen 2 roten av 2 ganger 2 med minus. Så det blir 4 roten av 2 tredjedeler. Og vi får nå minus fordi vi setter inn den nederste grensen. Og så får vi minus minus, som blir pluss 4 roten av 2. Og så må vi trekke sammen dette her. Da kan vi trekke sammen konstantene som ikke har noe roten av 2 i seg. Da får vi 24 tredjedeler her og 16 tredjedeler. Det blir minus 8 tredjedeler. Og så har vi 4 roten av 2 og 4 roten av 2. Det blir 8 roten av 2. Og her har vi minus 8 tredjedels roten av 2. Så da kan vi sette disse også på, opp på tredjedelet. Så får vi 24 roten av 2 minus 8 roten av 2 tredjedelet. Og hvis vi samler alt dette nå, så får vi 16 roten av 2 minus 8 tredjedelet. Og det er jo et veldig pent og eksakt svar. Og hvis man ønsker en tilnærming, så kan man skrive inn ca. 1,4 for roten av 2 og regne ut nøyaktig hva dette blir. Men da har vi altså funnet arealet av dette skraverte området. Vi har nå regnet ut arealet av det skraverte området, og vi skal nå se litt på volumer som vi kan regne ut ved hjelp av integraler og dette området. Så vi starter med å holde x-aksen fast, og så tenker vi oss at vi roterer dette området rundt x-aksen. Da får vi fram en romlig figur som vil ha et volum. Og det volumet kan vi også regne ut ved hjelp av et integral. Og da handler det litt om hvordan skal vi sette opp denne formelen for dette volumet vi får. Og da tenker vi følgende. Her har vi x-aksen, og så har vi da en eller annen funksjonsgraf. Og så skal vi da rotere den rundt x-aksen. Så da får vi fram et romlig legeme her. Og igjen så skal vi altså få fram et integral, og vi skal integrere med hensyn på x. Det betyr at vi skal dele opp x-aksen i bitte, bitte små biter. Og når vi regnet ut arealet, så fikk vi altså syltynne rektangler som vi skulle legge sammen. Nå vil vi få syltynne sylinderbiter som vi skal legge sammen. Så her, da tenker vi oss at da blir høyden på en måte i disse sylinderbitene som vi skal legge sammen, de blir også sånne små dx-er. Og radiusen i denne sylinderen, den er jo nettopp gitt ved funksjonen vår. Så radien vil variere med funksjonsverdiene.
Og da får vi volumet av en sånn liten bit er da pi r i annen, og r er f av x, og så da ganger den bitte, bitte lille høyden. Og det er altså når vi går mot grensen og summerer alle disse bitte små, at vi får fram integraltegnet og dx-symbolet. Så da har vi så vi tar nå et omregningslegeme om x-aksen. Det har da et volum, og det er gitt ved formelen ved at vi da integrerer mellom to grenser. For eksempel hvis vi er interessert i dette området fra A til B, og så dreier det rundt x-aksen, så får vi altså pi f av x i annen, fordi det er r i annen, og så ganger dx. Og da bruker vi den formelen på dette området her. Og da tenker vi oss først, så går vi da fra 0 til roten av 2, fordi da har f og g to bestemte roller. F ligger over g. Og hvis vi da tenker oss at vi integrerer volumet når vi dreier f rundt x-aksen, så setter vi inn f i denne formelen. Men da får vi med det volumet som ligger under her. Da følger det med. Så da må vi trekke fra det volumet vi får når vi dreier g rundt x-aksen. Så da volumet av den første biten blir i dette tilfellet, da får vi fra 0 til roten av 2 pi f, og den var 4 minus x i annen. Det er da volumet vi får når vi dreier hele f-en, og så må vi trekke fra volumet vi får fra 0 til roten av 2, når vi da dreier g, som heter x i annen, rundt x-aksen. Da har vi kommet hit og fått det volumet, og så får vi resten av volumet ved å da bytte om rollene til f og g. Så da tar vi først volumet vi får når vi dreier g, og så må vi trekke fra det volumet som da vil ligge inni her, og som er under f. Så da blir det pluss, og så kommer integralet fra roten av 2 til 2, og da kommer altså g først. Og så må vi trekke fra integralet når vi da roterer f. Og da har vi satt opp et stort uttrykk. Dette uttrykket gir altså volumet vi får når vi dreier hele dette området rundt x-aksen. Så nå er det igjen bare å bruke analysens fundamentalteorem, finne antideriverte funksjoner til disse integrandene og sette inn grensene. Så da gjør vi det. Da må vi regne litt. Pi kan vi godt sette helt utenfor. Og så ganger vi ut. Da får vi 16 minus 8 x i annen pluss x i fjerde. Og så er dette også et integral fra 0 til roten av 2. Så vi kan godt trekke det sammen med disse integralene. Og så har vi satt pi utenfor, så nå får vi minus x i fjerde. Så da faller disse to mot hverandre faktisk. Så det var integralet fra 0 til roten av 2. Og så har vi to integraler fra roten av 2 til 2, som vi også kan slå sammen integrandene og sette pi utenfor. Da får vi x i fjerde her, og så får vi minus 16, og så får vi minus 8 x i annen med en minus, det blir pluss, og så får vi minus x i fjerde. Så da faller disse to mot hverandre også. Da blir det litt mindre å regne ut. Igjen setter vi pi helt utenfor, og så finner vi en antiderivert. Da får vi 16x minus 8 tredjedels x i tredje.
Og her skal vi sette inn grensene fra 0 til roten av 2. Og her får vi minus 16. Vi finner en antiderivert. Da blir det minus 16x pluss 8 tredjedels x i tredje fra roten av 2 til 2. Og så skal vi sette inn grensene. Pi utenfor. Hvis vi setter inn roten av 2, så får vi 16 roten av 2. Roten av 2 i tredje er 2 roten av 2 ganger 8 tredjedeler. Det blir 16 roten av 2 tredjedeler. Setter vi 0, så får vi 0, så det blir ikke noe bidrag. Så setter vi pi utenfor og fortsetter i parentesen. Setter inn 2. Da får vi minus 32. Og så får vi pluss 2 i tredje er 8 ganger 8 er 64. Og så får vi minus det vi får når vi setter inn roten av 2. Da står det minus minus. Så det blir pluss 16 roten av 2. Minus roten av 2 i tredje er 2 roten av 2. Det blir 16 roten av 2 tredjedeler. Og da handler det bare om å trekke litt sammen. Da får vi pi. Og så får vi 16 roten av 2 pluss 16 roten av 2. Minus 32 roten av 2 tredjedeler. Skal vi se. Vi får 32 roten av 2 minus 32 roten av 2 tredjedeler. Og så har vi fortsatt minus 32. Hvis vi gjør om det til tredjedeler, så får vi minus 96 pluss 64. Da får vi minus 32 tredjedeler. Parentes slutt. Og så, hvis vi setter dette på tredjedeler nå, får vi 96 roten av 2 minus 32. Det er 64. Roten av 2 tredjedeler minus 32 tredjedeler. Da kan vi godt helt til slutt sette svaret opp i hjørnet her. Volumet vi får når vi dreier dette området rundt x-aksen blir altså 64 roten av 2 minus 32 tredjedels pi. Så da har vi brukt integralet til å regne ut et volum. Vi har nå regnet ut arealet av dette området, og vi har også sett på volumet vi får når vi dreier dette området rundt x-aksen. Men vi kan også dreie området rundt y-aksen, og da får vi også frem et volum, et annet type volum, men vi kan fortsatt finne et integral som gjør oss i stand til å regne ut hva det volumet faktisk blir. Så da tenker vi oss, hvis vi dreier denne rundt y-aksen, så hvis vi da prøver å være symmetriske om y-aksen, så kan vi sånn cirka visualisere hvordan dette volumet blir seende ut. Da tenker vi også at vi tar dette området og dreier rundt y-aksen. Da får vi et volum, og spørsmålet er nå hvilket integral er det vi skal få fram for å regne ut dette volumet. Og da vil vi altså fortsatt integrere langs x-aksen. Vi holder fast ved det. Så vi skal fortsatt dele opp x-aksen i uendelig bittesmå biter. Og det vi får ut nå når vi dreier rundt y-aksen, så får vi da bittesmå sånne sylinderskall som da blir liggende utenpå hverandre. Og høyden igjen vil være gitt ved funksjonen. Så da, hvis vi tenker at det er et sånt skall, så har vi da mange sånne skall liggende utenpå hverandre. Og høyden i dette skallet, her vil funksjonsgrafen variere, og så dreier vi altså den rundt y-aksen. Så vi har en funksjon,
og dreier den rundt. Da ser vi at denne lille tykkelsen er en sånn dx, og så har vi fortsatt høyde f av x. Og så er da spørsmålet, hva er på en måte arealet av et sånt lite skall med en bitteliten tykkelse? Og det vi gjør da, det er at vi klipper av kanten her, og så bretter dette ut, for da ser vi mye lettere hvilken formel vi får ut. Nå tenker vi altså at vi bretter ut dette skallet. Da står vi igjen her med omkretsen rundt dette skallet. Og radien, den er jo gitt ved en x-koordinat. Så denne radien her, den kan vi tenke oss er 2 pi x. Og så er altså høyden er funksjonsverdien som vil variere. Dette her, hvis vi tenker oss at vi skal ta dette området rundt y-aksen, så vil høyden på disse skallene variere med funksjonsverdien. Og så var det denne lille tykkelsen, den tenker vi oss altså da er dx. Og da får vi en formel nå også. Da skal vi summere alle disse små skallene og får et omdreiningslegeme om y-aksen. Det har altså et volum, og da er det gitt ved integralet mellom to grenseverdier. Hvis vi for eksempel vil gå herfra og ut hit eller noe sånt, og ta dette området og dreie rundt y-aksen. Og så får vi altså 2 pi x, som på en måte er grunnlinjen i det skallet, ganger høyden, og så ganger tykkelsen. Det er tankegangen bak dette integralet. Og matematisk så ligger det jo da en grenseprosess i å få ut integraltegnet og dx-en, differensialet til x. Så dette er altså et integral med hensyn på dx. Da har vi formelen, og da kan vi bruke den til å regne ut dette volumet, akkurat i det tilfellet hvor vi har 4 minus x i annen og x i annen-grafen. Så da tar vi først området fram til roten av 2, og så dreier vi da f av x-grafen om y. Da setter vi inn funksjonsuttrykket til f i formelen, men da får vi jo med denne biten som ligger under her også, og den skal vi jo ikke ha med. Så da trekker vi fra den biten vi får ved å dreie funksjonsgrafen til g om y-aksen. Så da får vi volum først fra 0 til roten av 2, av 2 pi x, og så er det f, det var altså 4 minus x i annen. Da har vi hele dette området rundt y-aksen, og så trekker vi fra g. Da får vi minus 0 til roten av 2, 2 pi x ganger g, som var x i annen. Så da har vi fått volumet når vi dreier den skraverte biten rundt y-aksen. Og så må vi legge til den, og da skifter jo f og g rolle, så da tar vi først det vi får når vi dreier funksjonsgrafen til g rundt y-aksen, og så trekker vi fra det volumet vi får når vi dreier denne biten, som er da funksjonsgrafen til f rundt y-aksen. Da får vi pluss volumet vi får fra roten av 2 til 2, av 2 pi x ganger x i annen, for det er g. Og så trekker vi fra volumet vi får når vi da setter inn f. Dette uttrykket, fire integraler, det gir da volumet når vi får, når vi tar dette skraverte området rundt y-aksen. Så igjen har vi satt opp et integral som gir volumet, og da må vi regne det ut ved å bruke analysens fundamentalteorem, finne en antiderivert til integrandene og sette inn grensene. Da blir det litt regning. Da må vi gange ut 2 pi. 2 pi kan vi godt sette helt utenfor, og så får vi integralet fra 0 til roten av 2. Så får vi 4x minus x i tredje. Dette er også et integral fra 0 til roten av 2, så vi
setter det inn i samme integraltegn. 2 pi på utsiden. Og så får vi minus x i tredje. Og så får vi pluss et integral fra roten av 2 til 2. Og så kan vi godt sette 2 pi utenfor her også. Og da får vi x i tredje minus 4x minus minus pluss x i tredje. Og da kan vi sette 2 pi utenfor. Og så skal vi prøve å gjøre kanskje flere operasjoner på en gang. Skal vi se om vi får til det. Vi integrerer 4x. Da får vi 2x i annen. Og så har vi minus 2x i tredje. Da får vi minus en halv x i fjerde. Når vi integrerer 2 minus 2x i tredje. Og så skal vi da sette inn grensene fra 0 til roten av 2. Og så får vi pluss. Der har vi 2x i tredje. Når vi integrerer det, så får vi en halv x i fjerde minus 2x i annen fra roten av 2 til 2. Og så skal vi sette inn grensene. Da får vi 2 pi utenfor. Og så får vi roten av 2. Det blir 2, roten av 2 i annen er 2 ganger 2, det blir 4. Og her får vi roten av 2 i fjerde, det blir 4. Delt på 2, det er 2. Så det blir 4 minus 2 er 2. Og setter vi inn 0, så får vi 0. Så det gir ingen bidrag. Og så setter vi inn 2 her. Da får vi 2 i fjerde. Det blir 16. Delt på 2 er 8. Minus 4 ganger 2 er 8. Så det blir 8 minus 8. Det forsvinner. Så setter vi inn roten av 2. Da får vi 4 delt på 2 er 2. Minus 4. Det blir minus 2. Så det blir minus minus 2. Så det blir pluss 2. Dette blir 2 pi ganger 4. Det er 8 pi. Og det var et veldig pent svar. Det er altså, vi er i ferd med å utforske dette skraverte området og se hvor mange integraler vi kan sette opp og hvor mye vi kan regne ut av dette her. Og det er flere andre ting vi også kan regne ut. For eksempel omkretsen av dette området. Og da handler det jo først og fremst om å legge sammen 4 bidrag her. Så de 2 ytterste, de er greie for de er rette. Så denne lengden er 4. Og denne lengden her borte er også 4. Men hva er lengden av denne kurven og den kurven der? De må vi også da ha med. Og hvis vi legger sammen den, den, den og den, så får vi omkretsen. Da handler det om å finne såkalte buelengden til en kurve som krummer på seg og som da ikke er rett. Så hvordan gjør man det? Hvordan finner vi? Da tar vi og forstørrer opp litt. Her har vi x-aksen. Så tenker vi oss 2 punkter. Vi kan kalle de xi minus 1 og xi. Hva er avstanden fra xi til xi minus 1 langs denne kurven? Det vi gjør da, det er å tilnærme den med en rett linje. For rette linje, det vet vi lengden til. Og spesielt så kan vi finne lengden til denne rette linja hvis vi tegner en rettvinklet trekant og bruker Pythagoras. Da får vi lengden på denne er xi minus xi minus 1. Og så har vi denne kateten. Den vil ha lengde her oppe, har vi funksjonsverdien i xi. Og så trekker vi fra funksjonsverdien i xi minus 1. Og så setter vi da dette inn i Pythagoras. Da får vi lengden til denne, dette linjestykket. Da kan vi kalle den
L. Så lengden til L er da gitt ved, da får vi xi minus xi minus 1 i annen, pluss f av xi minus f av xi minus 1 i annen, og så roten av dette. Og det vi tenker oss nå er at igjen så skal vi dele opp. Vi skal dele opp langs x-aksen, vi skal derivere med hensyn på x, vi skal finne en buelengde. Så vi lager disse her intervallene bitte, bitte små. Nå er denne intervallet for større opp. Og da summerer vi jo bitte små, mange sånne bitte små rette linjer. Og hver av disse rette linje, små rette linjestykkene, de vil da ha denne lengden. Og da tenker vi oss nå at hvis vi deler på xi minus xi minus 1 i annen her inne i rottegnet, så får vi 1 her, og så får vi f av xi minus 1 delt på xi minus 1. Og når vi da tar denne grenseprosessen, så kjenner vi igjen det som står her som den deriverte i et punkt, f derivert av x. Og så faktoriserer vi ut xi minus 1 i annen utenfor rottegnet, og da får vi altså en sånn bitteliten differanse i x-retningen på utsida, som da blir til en dx når vi går til en grense. Så det vi står igjen med er at buelengde til en funksjonsgraf mellom a og b, det er da gitt ved integralet fra a til b av roten av 1, som vi får her også ved å dele på xi minus 1 i annen inn i rottegnet, pluss, og så kjenner vi igjen den deriverte i annen, og så får vi dx. Dette er formelen for buelengden til funksjonsgrafen til f fra a til b. Og da kan vi bruke det i dette tilfellet her, og finne da omkretsen. Da får vi omkretsen til dette området. Da kan vi jo godt sette opp 2 ganger 4 med en gang, sånn at vi ikke glemmer de to rette strekene. Og så er det buelengden av denne grafen. Den blir da integralet fra 0 til 2 av 1 pluss den deriverte av denne grafen, som er 4 minus x i annen, det blir minus 2x i annen. Og så plusser vi på buelengden til g fra 0 til 2. Da får vi 0 til 2, så får vi 1 pluss den deriverte av g, som er x i annen, blir 2x. Og her har vi nå et uttrykk for omkretsen til dette området. Og da, hvis vi regner litt til, så ser vi at da får vi 8 pluss, og så får vi integralet fra 0 til 2 av 1 pluss 4x i annen, roten av det, pluss integralet fra 0 til 2 av 1 pluss 4x i annen, roten av det også. Det betyr at for å finne omkretsen, så må vi nå løse dette integralet, som vi får 2 kopier av. Så da skal vi gjøre det. For å regne ut omkretsen til dette skraverte området, så ender vi opp med å skulle løse dette integralet. Vi skal altså integrere roten av 1 pluss 4x i annen. Hvilke funksjoner er det som er sånn at når vi derivererer, så får vi altså roten av 1 pluss 4x i annen? Denne type integraler finnes det formler for, men vi har nå tenkt å se litt på hvor disse formlene kommer fra, og faktisk regne ut hva svaret blir, og det er altså buelengden av en slik bue. Så det første vi ønsker er å få vekk det firetallet. Og en måte å gjøre det på er da å skrive 1 pluss 4x i annen
som 1 pluss 2x i annen, og da substituere u lik 2x. Så da gjør vi det. Vi setter u lik 2x inn i det integralet. Det betyr at du er lik 2 dx. Og så kan vi godt skifte grenser samtidig. Når x er 0, så blir u 0. Og når x er 2, så blir u lik 4. Det betyr at dette integralet i u er da integralet fra 0 til 4. Og så har vi den toeren som da blir til en halv. Roten av 1 pluss u i annen, du. Så vi skal altså nå integrere roten av 1 pluss u i annen. Og da er det noen trigonometriske identiteter som kan være nyttig å bruke. Og nå siden det står pluss her, så er det hyperbolicus-funksjonene som gjør sin inntreden. Vi har at cosinus hyperbolicus i annen minus sinus hyperbolicus i annen er lik 1. Så da ser vi at hvis vi flytter over sinus hyperbolicus hit, så får vi cosinus hyperbolicus i annen er lik 1 pluss sinus hyperbolicus i annen. Så hvis vi setter u lik sinus hyperbolicus, så får vi cosinus hyperbolicus i annen under rottegnet, og så blir vi kvitt rottegnet, fordi da får vi igjen cosinus hyperbolicus. Så da gjør vi det. Nå setter vi, vi kan godt sette u lik sinus hyperbolicus. Vi kan godt gå tilbake til x. Og så venter vi litt med grensene. Så det betyr at nå ser vi på integralet fra, vi ser på det ubestemte integralet. Og når vi da substituerer her, så får vi u lik sinus hyperbolicus og du lik cosinus hyperbolicus. Og dette, 1 pluss u i annen, roten av det, blir altså til cosinus hyperbolicus x. Og du blir også til cosinus hyperbolicus dx. Så nå har vi fått integralet cosinus hyperbolicus i annen. For å løse dette integralet, så må vi da løse dette. Og det er litt tilsvarende regning som cosinus og sinus uten hyperbolicus. Vi bruker delvis integrasjon og setter s lik cosinus hyperbolicus og t derivert lik cosinus hyperbolicus. Og da blir s derivert lik sinus, og t blir også sinus. Hyperbolicus-funksjonene de endrer altså ikke fortegn når vi derivererer. Så den deriverte av cosinus hyperbolicus er sinus hyperbolicus, og den deriverte av sinus hyperbolicus er cosinus hyperbolicus. Og hvis vi setter inn det i formelen for delvis integrasjon, så får vi cosinus hyperbolicus ganger sinus hyperbolicus. Og så får vi minus integralet av sinus hyperbolicus i annen. Og da er det altså dette lille trikset at vi bruker identiteten igjen for å få inn cosinus hyperbolicus i annen her. Og så er det jo dette integralet vi egentlig vil regne ut, så at da får vi sjansen til å gjøre det. Det betyr at hvis vi tar enda en liten mellomregning her, så får vi altså cosinus hyperbolicus i annen er lik cosinus hyperbolicus sinus hyperbolicus minus, og sinus hyperbolicus i annen, den er cosinus hyperbolicus i annen minus 1. Så her får vi integralet av cosinus hyperbolicus i annen minus 1. Og da kan vi flytte over hit, og så får vi at 2
cosinus hyperbolicus i annen, integralen av det, er da lik cosinus hyperbolicus x, sinus hyperbolicus x, pluss integralen av konstante funksjonen 1, og den er x. Og da kan vi sette inn dette uttrykket i denne formelen, og regne videre. Vi er i ferd med å regne ut dette integralet, og har substituert u lik 2x, og fått et nytt integral i u, og også skiftet grenser. Så det er dette integralet vi nå ønsker å regne ut, for å finne buelengden på en av disse buene. Og ved å substituere u lik sinus hyperbolicus, så får vi da foreløpig dette uttrykket. Og nå har vi regnet ut ved delvis integrasjon et uttrykk for integralet av cosinus hyperbolicus i annen. Det får vi nå ut ved å dele på 2 på denne siden. Så det gir at integralet av cosinus hyperbolicus i annen er en halv cosinus hyperbolicus sinus hyperbolicus pluss en halv x pluss c, siden vi nå har det ubestemte integralet. Så nå kan vi sette inn i dette uttrykket her. Og da får vi, først så skal vi nå regne oss tilbake til u. Så det betyr at når vi nå skal regne ut integralet av, fra 0 til 4 av en halv roten av 1 pluss u i annen du, så blir det. Da må vi sette inn her. U er altså sinus hyperbolicus, så denne er grei. Sinus hyperbolicus er u. Hva er cosinus hyperbolicus? Jo, da bruker vi denne formelen. Så får vi cosinus hyperbolicus. Det er 1 pluss sinus hyperbolicus i annen, og det er jo u. Så dette blir 1 pluss u i annen, og roten av det. Så bare skriver vi det her nede. 1 pluss u i annen roten. Skal vi straks skrive det inn her. Og så er spørsmålet, hva med x? U er sinus hyperbolicus x. Hva er da x uttrykt i u? Og det er da vi har en formel som sier at arcus sinus hyperbolicus er ln. Dette her blir nå ln til x pluss roten av 1 pluss x i annen. Nå skal vi skrive inn alt dette. Vi får en halv. Og så setter vi inn for dette uttrykket som vi har regnet her nede. Da får vi en halv cosinus hyperbolicus, som er altså roten av 1 pluss u i annen. Sinus hyperbolicus, som er u, pluss, og så får vi en halv, og så var det da denne x-en, som altså er arcus sinus hyperbolicus, og det er ln til x pluss roten av 1 pluss x i annen. Og ha en parentes til. Og så har vi grensene fra 0 til 4. Så da gjenstår det bare å sette inn grensene. Da kan vi godt sette en fjerdedel på utsiden hvis vi ganger ut den halve med den halve. Så får vi, når vi setter inn 4 her, så får vi 1 pluss 16. Det blir roten av 17 ganger 4. Så det blir 4 roten av 17. Og så setter vi inn 4 her. Da får vi fortsatt roten av 17 pluss 4. Så vi får ln til 4 pluss roten av 17. Og når vi setter inn 0, så får vi 0 fordi det står en u her. Og så får vi ln til 0 pluss 1, som er 1. Og ln til 1 er 0. Så vi får ikke noe bidrag når vi setter inn 0. Det betyr at buelengden til denne ene buen her, er altså dette uttrykket. En fjerdedel, 4 roten av 17 pluss ln til 4 pluss roten av 17. Og da den totale omkretsen til dette uttrykket blir da
2 ganger dette uttrykket her, pluss 8, som også er bidragende fra disse to. Da kan vi prøve å skrive opp det helt til slutt. Omkrets er altså 8 pluss 2 ganger dette uttrykket, så da blir det bare en halv utenfor her. Og vi får en halv 4 roten av 17 pluss ln til 4 pluss roten av 17. Kanskje ikke så veldig pent tall, men dette her er veldig typisk svar når vi regner ut buelengder til en graf.